Pinocchio. For over 100 år siden i Italia skrev forfatteren Collido historien om tredukken Pinocchio. Den begynner med at snekkermester Kirsebær fant et merkelig stykke tre en dag. Snekkermester Kirsebær het egentlig Antonio, men barna i gata kalte han bare for snekker Kirsebær fordi nesa hans var så rød. En dag fant han altså frem en trekubbe som han skulle lage en stolben av. Da han begynte å skjære det, så tok trestykket til å stønne og le på seg. Snekkermester Kirsebær ble fryktelig redd. Han bestemte seg for å brenne opp trestykket i ovnen. Heldigvis ombestemte han seg i siste liten. I stedet ga han det til sin venn, skomakeren Geppetto. Skomaker Geppetto hadde en gul parykk på hodet, derfor ble han av barna kalt for smørgrøten. Geppetto fikk lyst til å lage en dukke av trestykket. Han begynte straks å forme trestykket til en dukke. «Jeg vil kalle ham for Pinocchio», tenkte skomakeren. «Det er et veldig fint navn til en tredukke.» Han fortsatte glad og fornøyd å spikke videre på dukken. Da, plutselig, begynte trestykket, som nå lignet mer og mer på en dukke, å ynke og bære seg. «Au, au, det gjør så vondt! Så vondt!» stønnet dukken. Skomaker Geppetto hoppet i stolen. Så forbløffet ble han. Ivrig etter å få dukken ferdig skar han ut et hode. Hodet hadde trill runde øyne. Til Geppettos forskrekkelse tok øynene til å røre på seg. De stirret plutselig rett på ham. Geppetto syntes det var litt nivst, men samtidig ble han enda mer ivrig etter å få Pinocchio ferdig, og så skar han ut nesen. Men det rare var at den begynte å vokse helt av seg selv. Den ble lengre og lengre. Geppetto skar den av. Igjen og igjen, men nesen fortsatte å vokse. Pinocchio begynte å stønne og bære seg, og Geppetto sa, «Vær da stille da, lille venn!» Men dukken den rakte uhøflig tunge til ham. Geppetto ble litt forbløffet og ergerlig over denne oppførselen. Og så skar Geppetto ut bena, armene og føttene. Da han var ferdig med det, sparket Pinocchio til ham slik at skomakeren veltet og mistet parykken sin. «Din uskikkelige guttunge!» ropte Geppetto rasende. «Jeg er jo ikke ferdig med deg ennå. Hold deg i ro! Husk, jeg er din far, og derfor skal du respektere meg», sa Geppetto til Pinocchio. Og da Pinocchio var nesten ferdig spikket, han manglet ennå ører og klær, så begynte Geppetto å lære gutten å gå. Det var litt vanskelig for en tredukke i begynnelsen, men Pinocchio lærte fort. Plutselig en dag så løp han rundt i rommet og stormet videre ut på gaten. «Stopp ham! Stopp ham!» ropte skomakeren etter Pinocchio. Men alle bare lo av dette underlige synet. Det var ikke hver dag man kan se en tredukke løpe helt av seg selv. Pinocchio løp nedover gaten og videre bortover torvet. De små bena hans klapret mot brosteinene. Og gamle Geppetto hadde jo ingen mulighet til å nå igjen sin uskikkelige sønn. Tilfeldigvis fikk han øye på en politimann. «Åh, kan du hjelpe meg å stanse Pinocchio?» ropte skomakeren. Politimannen la på sprang etter dukken. Til slutt fikk han tak i ham. Men ettersom Geppetto ikke var helt ferdig med dukken ennå, hadde Pinocchio ingen ører som politimannen kunne holde ham fast i. Han måtte derfor holde ham i nesa for at han ikke skulle stikke. Etterpå var Pinocchio lei seg for at han hadde vært så uskikkelig og ba faren sin om unnskyldning. Sammen gikk de hjem for å gjøre Pinocchio helt ferdig. Skomakeren skar ut ørene, og etterpå laget han fine klær til Pinocchio. Han fikk en nydelig jakke av blomstret papir, fine sko av bark, dessuten et par bukser og til slutt en flott sommerhatt.
«Se, så fin jeg er!» sa Pinocchio, og ga sin far en stor, god klem. «Jeg har sånn veldig lyst til å begynne på skolen, for da kan jeg bli flink og få arbeide og tjene penger, slik at jeg kan hjelpe deg når du blir gammel», sa Pinocchio. «Ja, det var pent tenkt av deg», sa Geppetto, «men det er veldig dyrt å gå på skole her i landet, og vi har ikke nok penger til det, Pinocchio.» Da ble Pinocchio litt lei seg. Så tok faren på seg hatt og frakk. «Han ville gå en liten kveldstur», sa han. Pinocchio gikk tilbake til rommet sitt. Da hørte han med ett en rar lyd. «Sk-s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 k», sa det. «Hva er det for en lyd?» undret Pinocchio. «Det er meg», sa gresshoppa, og kom frem fra skjulestedet sitt i veggen. «På dette rommet har jeg bodd i snart 100 år. Hvem er du?» undret gresshoppa. «Jeg vil ikke at du skal være her», sa Pinocchio. «Ja, jeg skal snart hoppe min vei», sa den talende gresshoppa, «men først skal jeg gi deg noen sannhetens ord som du bør huske.» «Ja, ja, ja, ja vel da, greit», sa Pinocchio. «Det går dårlig med de barna som er ulydige mot sine foreldre og rømmer hjemmefra», sa den talende gresshoppa. «Nei, jeg vil ikke høre på deg», sa Pinocchio. «Du bare prater tull. Kom deg ut!» Men gresshoppa var både klok og tålmodig og sa, «Alle kommer til å le av deg når du blir stor hvis du ikke hører på mine råd», sa han. Pinocchio ble så sint, sa han. Han tok en stor vedkubbe borte ved ovnen og slo til gresshoppa så den døde. «Stakkars gresshoppe! Nå kunne den ikke lenger hoppe rundt.» Snart kom Geppetto tilbake. Han hadde med seg en lesebok. Da oppdaget Pinocchio at han ikke hadde frakken sin på seg. «Hvor har du gjort av frakken din?» spurte han. «Jeg solgte den for at du skulle få begynne på skolen. Vi trengte penger til denne leseboken», sa Geppetto. Og Pinocchio ga den gamle en stor klem og takket så mye for boken.